Ja, meningen med livet for meg jo først og fremst Nina og guttene våre, Christian, Erik og Peter. Men det også å få besøk av Simon fra Uganda på døra og få perspektiv på livet. Det å få lov til å oppleve mamma og pappas gullbryllupsdag sammen med dem. Det å få besøk av nabojenta Sara på 4 år og få et vennskapsbånd som hun har laget selv. Jeg traff henne her for noen dager siden, og hun så at jeg brukte det, og hun sa med store, klinkrunde barneøyne, trenger du det? Og da måtte jeg si at ja, jeg trengte det. Og så det å få roser, egenkjøpte roser av minstemann på 12 år til bryllupsdagen, og så oppleve at når du kommer opp og skal legge deg, så ligger det en ekstra rose i senga. Men det ikke bare oppturer som gir livet mening. Uten nedturer så har man ikke oppturer. Så det summen av alle disse små og store opplevelsene som gir mening med livet og som gjør at du gleder deg til å stå opp om morgenen. Tromsø en fantastisk kommune, og vi har stort sett alle sammen et veldig godt liv i kommunen. Men det noen som ikke har det bra. For eksempel eldre som står i kø etter å få sykehjemsplass og omsorgsbolig. Jeg veldig opptatt av at vi skal kunne gi de eldre i kommunen vår en verdig eldreomsorg. Og når det gjelder byen som sådan, så har vi jo fått betegnelsen arktisk hovedstad. Det et flott begrep, men nå må vi sammen sørge for å gi det begrepet et riktig innhold. Og det finnes veldig mange dyktige mennesker i Tromsø som har hjerte for kommunen sin. Hvis alle de sammen trekker i samme retning, så det ingen som kan slå oss.